Det er ikke alltid vi trenger å hente inn folk med tog. Noen ganger har vi kompetansen vi trenger på I kommunen, sånn som her I Storfjord. Så jeg vil gjerne ønske velkommen til... Jeg vil bare si en ting til. Vi ca. 5 minutter forsinket fordi vi drøyde til pausen litt. Og jeg ber om tålmodighet sånn at innlederen kan få lov til å si det de har tenkt å si på en uten å få hjerteinfarkt, for eksempel. Jeg ser litt sånn skjelvende innledere her nå, så vi litt røys med dem. Ja. Nikolai Saber, du vant med prosesser. Og du har lokalt byrå, og du skal si litt om mulighetsstudier som metode. Og da kan vi tenke litt tilbake til Erik sitt innlegg også, om hvordan mulighetsstudier fungerer som en demokratisk metode også. Vær så god, Nikolai. Takk skal du. Sånn, jeg fant også ut at Anders og jeg, vi har da vokst opp. Barndomshjemmene våre nabohus, så det jo liksom... Toppåsveien godt representert. Det må være et annet drikk. Ikke bare Toppåsveien, men øvre del av Toppåsveien. Øvre del av Toppåsveien. Yes, jeg Nikolai. Jeg bor på andre siden av elva her nå. Og utgjør da halvparten av lokalt byrå. Vi da et lite designbyrå som jobber med stedsutvikling, innovasjon og teknologi. Hvor fellesnevneren dette at vi ønsker å skape gode hverdagsliv og lokalsamfunn. Og måten vi jobber på gjerne gjennom å liksom utforske og komme opp med nye alternativer og teste disse, og da gjerne alltid sammen med innbyggere, kommune, lokalt næringsliv og frivillighet. De fleste designkontor som driver med det vi driver med, de finner du i Oslo. Men det ønsker ikke vi, så siden jeg da bor her på Hatting, så har vi hovedkontoret her. Mens Glenn, han gapskrattende kollegaen min der, han sitter da på distriktskontoret vårt på Jungstorv I Oslo. Og så har han, så liker han å dra hjem og spise kjøttboller I Stavanger, så da har vi familiekontoret. Så selv om vi bare to, så dekker vi jo ganske store områder. Og så tester vi denne litt sånn moderne, digitale arbeidshverdagen. Og det vi typisk for det vi driver med og jobber med, det da at vi kan for eksempel her jobbe med distriktskommuner, på, I dette tilfellet på Vestlandet. For å utforske liksom, hvordan kan kommuner jobbe med fremtidens bygdeturisme, sånn at det danner et grunnlag for bo- og bilyst I små bygder, og på steder hvor de I dag liksom, fører til stor slitasje på folk, natur og infrastruktur. Med andre ord, hvordan kan man liksom, snu en lokal utfordring til lokal stedsutvikling? Eller så kan vi jobbe med større kommuner, sånn som her I dette tilfellet Oslo kommune, sin nye innovasjonsstrategi, hvor vi liksom kan utfordre dette selve begrepet innovasjon og hva det egentlig Fra liksom måtte bygge stort og nytt til mange milliarder, til å skape bedre nabolag med enklere grep, eller gjøre mer med mindre da, som vår leveranse tok for seg. Eller så utforsker vi alternative visjoner for hvordan Norges Bank kan utvikle digitale sentralbankpenger. Jeg skal ikke gå inn I dybden på det, det skjønner ikke Norges Bank hver gang, så det greit, men det kan for eksempel være da lokal valuta, eller en egen valuta for frivillig arbeid som kan brukes på offentlige tjenester. Så kan man sikkert lure på hvorfor står jeg her nå og prater om disse eksemplene her og jobben min og kommuner og mystiske forslag til Norges Bank. Det jo ikke derfor jeg har blitt invitert hit. Derimot så ble jeg invitert hit fordi jeg har vært ute og slengt med leppa I lokalavisa til Tore Figenskaup. For etter folkemøtet til Tromskraft I Skibotn, så ble jeg rett og slett så frustrert over den prosessen til Tromskraft og Ymber, at jeg måtte skrive ned noen tanker for å få sove. Og det ble til et leserinnlegg under titelen «En stilstudie I dårlig medvirkning». Ikke alle syntes at dette var like interessant. Noen mener at jeg skriver tydeligvis alt for langt og uten særlig essens. Om det var liksom... lengden eller manglende essensen, det vet jeg ikke, men det gjorde I hvert fall at FNF spurte om jeg hadde lyst til å komme hit og dele mitt faglige syn på hva som kan være utfordrende med denne type mulighetsstudie og medvirkning som da Tromskraft og Ymber har lagt opp til I deres studie. Og det vil jeg gjerne. Så for å gjøre det så tenkte jeg liksom å besvare tre spørsmål. Det første hva et godt mulighetsstudie? For mulighetsstudier det har liksom ikke en sånn fast bestemt definisjon sånn egentlig. Så derfor kan jeg være helt åpen med en gang og si at dette min og mitt fagfelts vurdering av hvordan et godt mulighetsstudie ser ut. Deretter så tenkte jeg å sammenligne dette med hva som galt, etter mitt skjønn, med Tromskraft sin mulighetsstudie. Før jeg avslutningsvis skal være gratis konsulent som foreslår hvordan Tromskraft kunne eller burde lagt opp en eventuelt mulighetsstudie. Men først altså, hva et godt mulighetsstudie?
Som sagt, det finnes ingen låst definition av hva en mulighetsstudie Men når vi skal prøve oss, så kan vi si at et mulighetsstudie en utredning som har som mål å bringe fram nye ideer og skissere opp et potensial. Altså, det ikke noe som skal gjennomføres, eller som gjennomføres for å ta endelige beslutninger eller fatte politiske vedtak på. Til det så liksom detaljnivå for lavt, som økonomiske og økologiske eller andre samfunnsmessige konsekvenser. Däremot så handler det om å utforske alternativer. For å ta et enkelt eksempel, om en av dem her skal bygge seg et hus, og så vil du gjerne vurdere liksom, hvilke alternativer har du før du finner fram hammer og spiker. Dersom man bare bygger det første huset man finner i en katalog, eller tenker ut selv, ja, da har du egentlig bare drevet med problemløsning. Ikke sant? Jeg trenger et hus, bygger et hus, problemløst. Ikke sant? Du har fortsatt et hus, men desto flere hus du ser på, jo flere alternative muligheter, jo større sannsynlighet det for at du finner et hus du trives bedre i. Ganske enkelt. Så en enklere definisjon kan derfor være liksom at et mulighetsstudie handler om å stille et veldig sentralt spørsmål, nemlig hva om? Ikke sant? Hva om jeg heller bygde det huset? Hva om jeg bare pusset opp? Eller hva om jeg flyttet hjem igjen til mamma? Jeg sa aldri at mulighetsstudier liksom gir gode alternativer, men det gir gjerne flere alternativer. Poenget mitt her at om vi bare driver med problemløsning, og særlig da når det kommer til samfunnsutvikling, så ser fremtiden veldig sånn her ut. Ikke sant? Vi befinner oss her, vi skal dit, løs det problemet, få oss dit. Problemet det at det da blir også det mulighetsrommet og bredden på den fremtidens horisont, den blir veldig smal, og vi har gitt oss veldig lite spillerom i møte med den fremtiden. Ikke sant? For imellom her, hvor vi i dag, og den fremtiden der, så kan det jo skje veldig mye. Ikke sant? La oss ta noen helt sånn urealistiske eksempler, da, som krig i Europa, pandemi, inflasjon. Ikke sant? Så når vi da jobber med samfunnsutvikling, enten det da beredskap, skole eller kraftutbygging, det derfor helt essensielt at vi liksom utforsker så mange alternative, mulige alternativer for liksom å ruste oss bedre for den fremtiden. For dersom vi som samfunn utforsker flere retninger mot morgendagen, så utvider vi også denne fremtidens horisont. Ikke sant? Og her mulighetsstudier et fantastisk verktøy. Og som et eksempel så skal jeg drive litt sånn selvskryt og vise til et prosjekt som vi selv gjennomførte her i høsten 2020. Noen av jeg vet jeg var med på den prosessen selv, så kan de uttale seg etterkant om de enige at det var en god prosess. Prosjektet det kalte vi for Storfjord Plus, og utforsket hvordan morgendagens Storfjord kan se ut. Altså et mulighetsstudie for samfunnsutvikling, og en metode kommuner da kan ta i bruk når de jobber for eksempel med samfunnsplanen sin. Og i dette prosjektet så inviterte vi inn innbyggere til et visjonsverksted, som fungerer som en sånn drop-in-folkemøte. I dette verkstedet så kunne folk da gjennom ulike aktiviteter dele hvilke verdier, bekymringer, ønsker og drømmer de hadde for fremtiden i bygda si eller kommunen. Og deretter så sydde vi da dette sammen til en sånn helhetlig pakke med mulige retninger som man kan utvikle lokalsamfunnet i, basert på innbyggernes ønsker og perspektiv. Leveransen det ble en portefølje bestående av 12 visjoner med ulik tematikk for fremtidens Storfjord. Og visjonene de bestod liksom av et lite glimt inn i hvordan en slik fremtid kunne se ut, hvordan den liksom var forankret i tendenser og konkrete innspill, hva den kunne bestå av, hvilke grep ulike aktører kunne ta tak i for å liksom gå i denne retningen, og hvordan den visjonen da svarer på bærekraft, og noen referanser til inspirasjonen. Så det spørsmålet, hva egentlig et godt mulighetsstudie? Jeg vil si at det først og fremst utforskende. Med andre ord, så utvider vi da denne morgendagens horisont med alternativer til det vi gjør i dag. Med andre ord, får oss til å tenke nye tanker. Det også lyttende gjennom at det lar innspill legge premisse for resultatet, og ikke omvendt. Og nettopp dette punktet jo da en veldig god overgang til hva galt med Tromskraft sin prosess. Yes. Og her vil jeg liksom innledningsvis komme med en sånn disclaimer da, som det heter. Jeg tror virkelig at liksom Tromskraft det består av ganske trivelige folk med gode hensikter. Deres mandat det å tilse at vi har liksom en forsvarlig forvaltning av kraften i regionen vår, og jeg tror de oppriktig mener at det slik de best ivaretar
sitt samfunnsansvar. Og heldigvis så har vi også prosedyrer for hvordan dette skal gjøres. Jeg ikke ekspert på dette feltet, men etter min forståelse kan liksom prosedyren drift visualiseres slik. Og den følger jo da, som har vært nevnt her, plan- og bygningsloven og lover om konsesjonsbehandling. Med andre ord, samfunnet vårt har et system for hvordan du skal gå fram om du har lyst til å bygge vindkraft. Det Tromskraft gjør, at de endrer på den prosedyren ved å legge til et ledd før det, nemlig et såkalt mulighetsstudie. Og det for så vidt helt greit. De må gjerne gjøre sånne vurderinger før de ønsker å sette i gang med denne lovpålagte, demokratisk forankret prosedyren som vi har her i Norge. Problemet oppstår når de velger å invitere inn beslutningstakere, altså de som skal vurdere om Tromskraft skal få ja på en eventuelt søknad. Ikke nok med det, men disse beslutningstakerne skal i tillegg da være med å finne løsningene på, som de selv da skal behandle. Ord forankring, det ofte brukt i sånne her type prosesser. Altså at folk som har eierskap til de valgene som er tatt. Og jeg veldig spent på hvordan folkevalgte som selv har vært med på å utforske løsninger, skal være upartiske når de skal behandle en søknad de allerede har eierskap til. Hadde dette vært en kommunalt ansatt som skulle behandle forslaget, et forslag for eksempel, som han eller hun hadde vært med på å utvikle, så ville han eller hun blitt erklært inhabil. Hadde beslutningstakere, i dette tilfellet da kommunestyret, selv bestilt denne mulighetsstudien, så er ting liksom helt på det rene. Alt i orden, men her er det Tromskraft som inviterer. Og ikke bare det, de slenger oss på da et tema som dreier seg om hvilket potensial utløser dette for industriutvikling i regionen. Så jeg sa innledningsvis at liksom, folk er Tromskraft, det er trivelige folk med gode hensikter, og det står jeg fortsatt for. Men min faglige vurdering av hvordan de legger til et element før den lovpålagte vurderingen av derimot, den står liksom til karakteren stryk i demokratiske prosesser. Og i tillegg da, som en forkjemper for å bruke enhver anledning til å være litt innovativ og tenke nye tanker, så synes jeg også at det er synd at Tromskrafts mulighetsstudie derimot er en misbrukt mulighet til å faktisk tenke nytt. Fordi om vi henter fram den visualiseringen da, så kan vi jo stille spørsmålet. Hvordan utvider Tromskraft denne fremtidens horisont på leting etter nye svar? Vel, teknologien, den er forutbestemt. Svaret på mulighetsstudien skal være vindkraft. Og med det, så blir det også fremtidens muligheter om litt mindre. Ok, men vindkraft, det kan fortsatt være så mangt, ikke sant? Vi kan se på småskala vindmøller og plassering, ikke minst. Men nei da, alternativer er utelukket. Her snakker vi om vindparker, og vi snakker om eventuelt i dette området. Så når teknologien er forutbestemt, altså vindkraft, i hvilket format er forutbestemt, altså vindparker, og i hvilket område er forutbestemt, da handler ikke dette mulighetsstudiet lenger om å utforske alternativer. Det handler om problemløsning. Og da er vi, om vi da tar en ny titt på den definisjonen om hva et mulighetsstudie er, så da kan vi stille spørsmålet, er dette egentlig et mulighetsstudie? Hvis ja, så gjør det en ganske dårlig jobb. Så hva er da galt med den prosessen? Etter mitt skjønn så endrer det en samfunnsdemokratisk prosedyre ved å la politikere som skal behandle søknader finne løsninger på Tromskraft sine egne premiss. Og det er ikke ulovlig, men jeg kaller det faglig uetisk. Det er heller ikke utforskende, fordi at løsning og plassering er allerede bestemt. Spørsmålet er liksom bare, hvordan får vi dette til? Siste minutt jeg har. Det vil jeg gjerne bruke til å være litt sånn gratis konsulent. For hva, liksom, hva kunne Tromskraft ha gjort annerledes her? Det første vi kan ta tak i, det er jo at Tromskraft jobber med medvirkningen sin. Offentlige veiledninger for god medvirkning, det er tilgjengelig og det er ganske klare. Og hverken Tromskraft eller Ymbir ser ut til å lese dem. Som jeg viser med vårt prosjekt i Storfjord Plus, man begynner med befolkningens perspektiv. Man slipper ikke til dem i slutten av en prosess. Og når de da skal få lov til å komme med innspill, så må disse være frie. Ikke sånn snevre gruppeoppgaver som Tromskraft liksom har definert foran, som var tilfellet i folkemøtet. Og da, for de som ikke var der, så kan jeg da også si at da satt vi på gruppebord, og så skulle vi besvare tre spørsmål som de hadde bestemt. Problemet med det, når du da skal levere en gruppeinnlevering, er jo, la oss si da at jeg har satt noen med noen som driver i reindrift for eksempel, på det bordet, og jeg er veldig for vindkraft. Leveransen vår, altså innspillet vårt da, det vil mest sannsynlig bare prege at det er balansert på det, selv om noen er helt imot, og andre er veldig for.
Ikke sant? Dette kan da Tromskraft, for vi vet ikke hvordan de skal bruke disse innspillene, ta inn i sin prosess og si det at det, se her, vi har hatt med reindriftsnæringen, og de sier, nei, dette var ikke så gjernt. Jeg sier ikke at det skjer, men jeg sier, det det de har åpnet opp for, og det kritikkverdig. For det andre, så kunne det jo vært spennende om Tromskraft fremtidige mulighetsstudier faktisk utforsker alternativer, og ikke liksom ta for gitt at de allerede har funnet svaret på spørsmålet før svaret utforsket. Ikke sant? Her liksom laget et sånt, dette fake news da, så det bare det jeg som har laget. De har ikke faktisk sagt dette, så vet dere det. Jeg kunne liksom ønsket meg et skikkelig radikalt Tromskraft, som først inviterer inn til innspill og nye perspektiver, og ikke bare utreder det de kommer fram til basert på kart og analyser. Hvem vet, kanskje Tromskraft også kunne lære noe nytt, som at liksom mer av alt raskere da, ikke en naturlov. Kanskje de også kunne lært litt om hvordan de gjør mer med mindre, og kanskje hadde faktisk vært sann grønn omstilling. Og med det så sier jeg da takk for meg. Det var veldig klart og tydelig. Der har vi talentet tydelig. Jeg er veldig imponert.